Hva det beste du kan si om Lillestrøm, Egil Snapperen Johansen? Det beste jeg kan si om Lillestrøm, ja, det vel at de har en fantastisk rekke med å være i toppserien. Og mange gossa seg vel litt når Lillestrøm gikk ned, men de heftigste, morsomste, artigste kampene er jo Vålinga og Lillestrøm, så vidt jeg husker fra langt tilbake og frem til nå, så vi får ha Lillestrøm oppe, så vi har de kniveoppgjøret der på en hyggelig måte. Hva det beste du kan si om Vålerenga, Bård Berkeland? Det showet rundt kampen og spenningen og atmosfæren rundt kampen og det livet som og det blir supportere tar litt mer ekstra av når det Vålerenga og Lillestrøm som møtes i kamper. Kunne du da spille for Vålerenga? Jeg fikk tilbud, men jeg sa nei. Kunne du ha spilt for Lillestrøm, Egil? Jeg har vært der oppe i forhandlinger jeg også, men jeg sa nei. Hvorfor det? Nei, det var vel å gå til Lillestrøm var jo veldig drøyt hvis det hadde blitt et tema. Og det de sa på det møtet, det var at du kommer til Lillestrøm, så er det for å vinne noe. Og da har jeg kommet akkurat fra Vålinga med to seriegull omtrent, så jeg sa at jeg har jo vinnet noe. Jeg sa, ok, så forhandlingen stoppet litt der. Hvordan var tilbudet ditt fra Vålinga, Bård? Ja, det var fra Jørgensen oppe på Økeren. Jeg fikk telefon fra han, og det jeg ble ikke tilbudt om jeg skulle vinne noe, for det var jeg jo vant til å gjøre, så da behøvde jeg ikke gå dit for det. Det var mer pølsepapir og svarte penger, kanskje? Svarte penger har jeg aldri hørt om. Men mye pølser.